Dette det største politiske comebacket i norsk politikk på mange år. Tor Mikkel Wara har ikke vært i rikspolitikken siden 1993, men han har vært en sentral rådgiver for FRP-ledelsen hele veien, og det knyttet store forventninger til han som ny justisminister. Jeg tilbød han å overta som partiformann, at jeg kunne gå av og han overta som formann i 1992-93. Han sa nei, han ville ut av politikken på det tidspunktet. Men vi hadde jo problemer i stortingsgruppen, særlig på 1991 og 92. Og vi slet fælt. Jeg prøvde å holde tre fløyer sammen, og det gikk bra en stund, men så gikk det også dårlig. Wara er en som var et politisk stjerneskudd. Det blir veldig spennende å se om han fremdeles har den evnen til å nå igjennom til publikum som han hadde forrige gang han var sentral i FRP. Når Erna Solberg nå henter sin andre statsråd fra First House, er det etter en ganske opprivende runde rundt Sylvi Listhaugs kundelister, og det vil komme nye runder om åpenhet knyttet til hvem Wara egentlig har jobbet for. Wara har ikke noen lang justispolitisk erfaring, men som nestleder i forrige runde i rikspolitikken så jobbet han jo med alle politiske emner. Og han har jo jobbet tett med partiledelsen hele veien og står ganske fjellstøtt på den linja som Siv Jensen har lagt opp med det styringsdyktige regjeringspartiet FRP. Og han kan fremdeles være en mulig lederkandidat etter Siv Jensen.